Hei og velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn er Jørn Aksnes, og dette er livet i nord. Akkurat nå så står vi ute på tur ut til Ness. Det var veldig fint vær til å gå litt, grann, så vi tenkte vi skulle gi oss et trøn ut gjennom og se hvordan ståa er ute gjennom der. Her er i hvert fall godt med snø ennå liggende rundt omkring her i skyggeside og i daler og sånt. Ikke at det er så mye daler her, men i delle er kanskje det man mer prøver å si. Og som alltid så er det et vindhold av episke proporsjoner her nede på Ness, men det stopper ikke oss. Da er vi kommet frem til det vi brukte å ha studio før i tida, og gjett om at vi er glad for at vi har relokalisert Studio 9 til en annen plass. For her nede er det, som vi husker, veldig mye vind, så jeg har måttet ha full deployment av det øyrklaff-ting her. Vi setter så å si også rundt om en centimeter fra fjærsteinen, jeg kan vise det. Her er virkelig ikke langt til fjæra her, så hvis man har lyst til å steke føtten i kaldvatten, så har man sjansen til det her, for å si det sånn. Vi skal videre ut gjennom den retningen der, sånn som vanlig. Jeg tror vi kom frem til at det er ca. 2,5-3 kilometer å gå gjennom i den retningen. Så en fin liten tur. Nå er vi kommet oss litt i le for vind og vær her. Sola forsvant bakom noen skyer her, så det ble skikkelig hustrig og kaldt her. Det var 9 grader når vi for hjemme fra på Skutvik, og jeg så i bilen så var det 8 grader når vi parkerte nede på kaia, så det er noen 8-9 grader her også, veldig typ. Men vindfaktoren er ganske så høy. Og vi skal fortsette å gå inn gjennom skogen der og følge den langs fjæra bort gjennom her, til vi kommer til nærmeste bebyggelse, som blir de husene som vi ser omtrent midt i skjermen nå. Sånn, da var 2,9 kilometer vi har gjort i en fei, og med vind i ryggen så går det ekstra godt, vet du. Så vi har kommet frem til porten her, og da er det bare å snu og gå 2,9 kilometer i motsatt retning. Da med vind i trynet, vil jeg tippe. Så jeg frakter for at jeg må ha full airflap deployment action her igjen. Men vi får se når den ikke kommer. Det var en fin tur, det var tørt og fint. Mye av snøen og isen og det har forsvunnet, så det var mye lettere å gå enn for en par-tre dager siden sist når vi var. For da var det glatt og sleipt og i det hele tatt ikke noe trivelig, sånn gåmessig sett. Utsikten er det i hvert fall absolutt ingenting å utsette på i det hele tatt. Nå er vi kommet oss tilbake igjen til gapahuket der, og vi tenkte at vi skulle ta og prøve noe turmat. Noe sånn nistebar, eller hva i søren det var det heter for noe. Skal vi se. De heter Poppa. Muslibar. Muslibar var det rett etter. De ser sånn ut. Hvis jeg finner linser her, så. Så vi skal i hvert fall sette her, og så skal vi et i oss en sånn muslibar-ting, og så kommer jeg tilbake med en kort oppdatering om at den var velsmakende og eller energigivende og eller motbydelig. Ja, alt etter sånn. 23 gram med kunstige søtstoffer senere, så kan jeg si at den var helt grei. Den var litt for mye søtstoffer igjen til at den var god. Den ødela litt på bringebær-smaken, som heller ikke er noe sånn særlig for kunstig. For man kan godt ete bringebær ute vilt i naturen, eller bare i en bringebæråker. Men til nødig saft. Men ellers i muslibara. Men den var krutig god. Jeg skal ta og sette et produktbilde her oppe for høyre på menu. Og så kan dere se, jeg skal ta og flippe det så dere får begge sider dersom jeg finner en bakside i turproduktet da. Og så kan dere se selv. Vanvettig grei å ha på tur. Det er ingenting jeg vet med det. Raske karbohydrater. God knallgjeng. Så nå er det bare å pace på videre, sånn at vi får Siri til å logge litt raskere kilometer den andre veien enn det vi tusler utover den veien. Det var en fin tur. Det var litt snø og sånt i akkurat i startgropa, men med unntak av det så gikk det helt greit. Så vi gikk et totalt av 6,7 kilometer, det sa jeg vel i stad. Men hvis jeg ikke gjorde det, nei, 6,07. Og det hadde kommet til å bli 5,8 hadde vi kunne gått rett fram. Men litt snø og is her og der, og en ganske så frisk bris. Jeg skal ta og sjekke målerne når vi kommer hjem, for når du tipper, i hvert fall her nede på Nesset, så regner det med en rundt om 10 sekundmeter i kastene, kanskje opp i 12. Så vi ser at det røsler på løvet her, så da er det vind. Det er helt klart. Neida, det store problemet er at det blir kjølig i turen, og Anne har ikke ordentlig vinterklær, så det går verst utover. Så vi prøver å holde oss unna den vinden så mye som mulig, frem til vi får investert i litt ordentlig klær til henne. Men nå skal vi kjøre oss nedover en annen plass og se om at det er noe dugende forhold der.
Etter en veldig lett og fin tur nede på Nes, det ble 6,5 kilometer, så sånn cirka vi gikk litt ekstra etter at vi slo av klokken. Her for å, som jeg nevnte, se på andre alternative plasser å gå. Det er fortsatt litt for mye snø dessverre, så det blir nok enda litt venting til topptur. Men nå er det vent meldt værskifte, så forhåpentligvis så hold temperaturene seg oppe, men kommer enorme nedbørsmengder. Det hadde vært perfekt. Klokka er 16.10, og vi er godt i rute for middag. Vi er faktisk så godt i rute for middag at vi skal lage middagen nå ganske så straks. Vi skal ha oss en kopp med kaffe og sånt for å få opp kroppstemperaturen igjen. Men jeg skal ta vise dere noe annet, et lite prosjekt som skal skje i morgen. Prosjektet som skal i gang i morgen er skjer faktisk ute i yttergangen. Den døra som vi har her, og den katta som vi har gående der, han er som sagt en aldri så liten innpåslitende assistent, men han er veldig søt da. Det prøver å si her at den døra her holdes ihop med en strekkfisk på innsida, litt duct tape og noen skruver på utsida. Den er, hvis du tar for hardt i dørhåndtaket, så kommer det av. Det er rødrøter, for å si det sånn. Så vi skal bytte dør. Vi skal sette inn en dør med et ordentlig skikkelig system, sånn at vi får appstyring på hvem som kan komme inn og ut. Så jeg skal ta og filme det når ting skjer i morgen. Jeg skal ikke gjøre det selv. Jeg er ikke så god med treverk at det lar seg forsvarlig gjøre, kan man kanskje si. Her har vi et par elektroniske, digitale og wifi-enablet Yale-dør. Nye dørhåndtak med kode, eller bare kan bruke sånne NFC-greier, så når man nærmer seg døra, så låses den opp automatisk. Jeg kaller det for Millennium Mode, når man skal gå inn og ut. Sånn skal det være. Men med det, så er det ikke så veldig mye mer igjen å si, annet enn god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.